Før jeg sier noe som helst om det jeg skal snakke om, så har jeg lyst til å begynne med en talende liten fortelling, som egentlig Clara Myhre i sin tid gjenga i en bok. En gruppe med fjerdeklassinger hadde KRLE-time, og i denne timen så hadde de fått arbeidsoppgaver knyttet til en spesiell salme, nemlig salme 142. Og før jeg fortsetter, så leser jeg den. Dere har den på arket foran dere. Jeg roper høyt til Herren og ber Herren om nåde. Jeg øser ut min klage og forteller ham om min nød. Når min ånd blir svak, kjenner du min sti. På veien der jeg går, setter de snarer. Vend blikket mot høyre og se. Ingen kjennes ved meg. Jeg har ikke noe sted å flykte. Ingen bryr seg om meg. Herre, jeg roper til deg. Jeg sier, du er min tilflukt, min del i de levendes land. Hør når jeg roper, for jeg er fattig og hjelpeløs. Fri meg fra dem som jager meg. De er for sterke. Før meg ut av fengselet, så jeg kan prise ditt navn. De rettferdige skal samle seg om meg, for du gjør godt imot meg. Denne fjerde klassen som jobbet med denne salmen, de skjønte nok mer enn de egentlig visste at de gjorde. For deres oppsummering av den lille samtalen de hadde, var som følger, og den var veldig talende. Vi tror salme 142 kan være skrevet av en som ble mobbet på skoleveien. Og prøv å lese denne salmen en gang til uten å få en tåre i øyet. Jeg roper høyt til Herren og ber om nåde. Jeg øser ut min klage og forteller ham om min nød. Når min ånd blir svak, kjenner du min sti. På veien der jeg går, setter de snarer. Vend blikket mot høyre og se, ingen kjennes ved meg. Jeg har ikke noe sted å flykte. Ingen bryr seg om meg. Herre, jeg roper til deg. Jeg sier, du er min tilflukt, min del i de levendes land. Hør når jeg roper, for jeg er fattig og hjelpeløs. Fri meg fra dem som jager meg. De er for sterke. Før meg ut av fengselet, så jeg kan prise ditt navn. De rettferdige skal samle seg om meg. For du gjør godt mot meg. Som mennesker i bortimot 3000 år, før dem så gjenkjente disse fjerdeklassingene sin egen livsvirkelighet i denne salmen, og lot denne salmens ord gi tolkning og bønneord til en helt klar, truende livsopplevelse. Og det er en sann lesning av salmenes bok. For salmene har alltid er og har alltid vært brukstekster. Derfor er egentlig spørsmålet, en liten fotnote, om hvem som skrev de forskjellige salmene. Kanskje interessant, men ikke vesentlig. Den lesningen som jeg har lyst til å presentere dere for og ta dere med inn i en vandring i denne rike boka, som er ganske annerledes enn veldig mye andre bibeltekster, det er å prøve å ta på alvor tekstenes menneskelige side, tekstenes historiske side og det teologiske dybdeperspektivet som ligger i disse salmene. For vi vet at disse salmene kommer til oss fra en fremmed kultur. Det er mye vi ikke umiddelbart skjønner, ikke nødvendigvis hva de har ment, men hva som faktisk står der. Fordi vi rett og slett ikke har det språket og har den religiøse bakgrunnen som er vanlig den gang. Og samtidig så er salmene, og har alltid vært, tekster som inspirerer til livsglede, til tro, veldig mye til klage og bønn. Det er ikke uten grunn at det finnes flest klagesalmer i salmenes bok. Men så er disse tekstene også tekster som har levd i kirken. Levd og blitt brukt, både i fellesskapet og hos den enkelte. Og disse har på et sett og vis gjort salmene. Mer enn forstått
salmene. De har gjort det på vegne av seg selv, og de har gjort det på vegne av andre i det store fellesskapet. Og vi møter også disse tekstene i enhver messe. Og allerede nå, legg merke til det spesielle. Vi leser aldri en salme som et Guds ord til menigheten. Vi gjør salmen sammen. Og jeg har lyst til å begynne med dette lille stikkordet, for av og til, eller ofte, vi snakker jo om den hellige skrift, og selv om det er Kristus som er Guds ord, så er også skriften på sett og vis Guds ord til oss. Men salmene, i den sammenhengen, når vi vanligvis leser Bibelen, eller bøker i Bibelen, så ser vi som regel at tekstene på et eller annet vis er Guds ord til mennesker. Det kan være menneskers ord som beskriver Gud, det kan det også være. Men det helt spesielle med salmene er at vi kaller det Guds ord, men det er konsekvent ord til Gud. Og det er en helt spesiell dynamikk, og jeg vet ikke om, hvis dere tenker litt, liksom litt lenger hva det egentlig innebærer. Her er det inne i samlingen av hellige skrifter lagt inn tekster som konsekvent enten omtaler, men aller helst tiltaler Gud som et du. Og det gjør noe spesielt med disse tekstene. En liten sånn vei bare for å ha bakgrunnen for hvilken bok vi snakker om. Eller hvilke bøker skal jeg snart komme fram til. For salmenes bok består av 150 salmer, og de har blitt til gjennom en langt tidsspenn. Men boken er, når den er blitt ferdig, satt sammen i 5 forskjellige bøker. Akkurat på samme måte som de 5 Mosebøkene. Og dere gjenfinner de, hvis dere ser i den nye bibeloversettelsen, så er det kalt bok 1, 2, 3, 4, 5. I tidligere utgaver så finnes det en liten stjerne mellom de forskjellige bøkene. Hvis dere starter med 1-41, så ender vi opp i 41 med en lovprisning, og der slutter bok 1. Og så begynner bok 2 etterpå. Men inni denne samlingen så finnes det enda flere samlinger, for dette er omtrent som hvis vi tar en gammel salmebok, for eksempel den vi har Lov Herren nå, så finnes det tidligere bøker, og de gjenfinnes inne i den samme boken, så her har det skjedd en ganske stor vekst av tekster, og dette er bibeltekster på sitt beste, det er tradisjonslitteratur. Det er tekster som delvis vokser og blir til. Den som sier at skriften kom først og så kom tradisjonen, har ikke egentlig skjønt hele konseptet, for tradisjonen vokser og gjør at tekster blir en del av det vi egentlig omgir oss med. Disse 5 bøkene, de finner dere hvis dere leter ikke godt, de er ikke noe viktig i denne sammenhengen, men det forteller oss om tekster som blir til over tid. Og så har man i tidligere, litt innenfor bibelforskningen, vært veldig opptatt av at hver enkelt tekst må leses for seg selv. Det er nok i ferd med å viskes ganske bra ut. Og jeg skal fortelle dere litt om hvorfor etter hvert. Men salmene, slik de til slutt ender opp, er resultatet av Guds folks liv og kamp med sin Gud. Dette er, av og til finner vi noen tekster som reflekterer over troen og Gud, men som regel så er det ordentlig energi. Det er ordentlig kamp. Det er enten sterk glede, det er dyp sorg, det er virkelig problematisk liv. Det spennende med det er at det alltid har en adresse og bæres frem for Gud. Og salmenes anonymitet, det er som regel det. Og så har vi fått, jeg skal ikke si veldig mye om Davidssalmene, men veldig mange salmer blir etter hvert tilskrevet enda mer og mer. Den mest kjente salmediktet, nemlig David. Men de salmene som er anonyme, de hjelper oss egentlig ganske bra. For det gjør brukssituasjonen lettere å gripe. For det er salmer som ligger der. Det er ikke salmer som trenger å tolkes i et spesielt lys, men det er salmer som skal brukes. I stedet for å være unike engangsuttrykk, så har salmene blitt Guds, folks typiske bønneerfaring. Og der er vi inne på et sentralt tema som særlig gjelder salmene, men det gjelder også en god del andre bibeltekster. I en del tekster, jeg sier ikke alle, men i en del tekster, jeg er jo gammeltestamentler i utgangspunktet, så finnes det sånne systematikere som er dogmatikere og sånn, de er alltid opptatt av å fortelle hva ting betyr. Og jeg sier som regel at ja, det finnes nok en 5-6% dogmatikk i Bibelen, og så finnes det litt grann etikk, men resten er liv.
Og da handler det om mer hva tekstene gjør med oss, enn alltid å prøve å forstå hva de betyr. Og det er noe av dynamikken i det spennende med Bibelen, med skriften. Det er ikke det at vi kan gripe skriften alltid, men at skriften like ofte griper oss og fører oss mot noe som er spesielt for den kristne tro. Det spennende med salmene er at de beskriver en lang rekke ulike livssituasjoner. Og viktigst av alt, de som bruker salmene, de ikke bare beskriver sine opplevelser, de fører disse opplevelsene, livsopplevelsene, frem for Gud, og forventer at deres erfaringer må angå Gud. Og de forventer at Gud både lytter til dem, selv om de ofte sier at Gud er fjern. Og salmene avspeiler ofte en livssituasjon for folket eller enkeltmennesket, og gir språk for å tolke og for å forvandle den situasjonen. Og disse opplevelsene kan være fortvilelse, nødrop, gledesytringer, takk eller lovsang. Det viktigste er at alt bringes frem for Gud, og salmene forventer en respons. For salmene, de arbeider med grunnleggende menneskelige problemer og situasjoner, og situasjonene som skildres i salmene beskrives såpass åpent og allment ved hjelp av veldig kjent billedbruk og typiske uttrykksmåter. Og det gjør at salmene opp gjennom historien kan brukes av stadig nye mennesker, og den katolske kirkes katekisme har et eget lite avsnitt om akkurat dette, og jeg tenkte jeg skulle lese den, den står ikke på arket deres. Salmenes bønn i sine mangeartede former utformes samtidig i tempelliturgien og i menneskehjertet. Enten det nå dreier seg om en hymne, en bønn i nød, eller en takksigelsesbønn, et enkeltmenneskes eller hele menighetens rop om hjelp, en kongesang eller en pilgrimsang eller visdomstradisjon, meditasjon, så avspeiler salmene Guds storverk i folkets historie og de menneskelige opplevelsene. En salme kan gjenspeile en hending i fortiden, men den er så nøktern at den i sannhet kan bes av alle mennesker uansett tid og livssituasjon. En lite forhold til, og dette er en liten bruksanvisning for å forstå salmenes bok. Salmene kan romme og uttrykke alle menneskelige følelser fordi man allerede har et gudsforhold. Dette er ikke vekkelsestekster. Dette er heller ikke tekster som du skal be mennesker om å lese for å forstå den kristne tro. Ja, kanskje kan du gjøre det for å forstå hvordan kristne mennesker tenker, men det er ikke det samme som hva de burde tro. For gudsforholdet skal ikke etableres i salmene. Relasjonen ligger der forut for bruken i salmene. Og dermed kan salmene tillate seg å si en hel rekke ting som ikke nødvendigvis kan forsvares. Det er ikke etisk forsvarlig å kaste barna mot klippen. Det er ikke etisk forsvarlig å ønske alle mennesker døde. Men det er i sannhet menneskelige følelser. Og man har lov til å si det. Det er noe av det spennende med salmenes bok. Det er noen som føler for at de av og til, nå skal jeg ikke trekke dere med inn i skriftestolen, men noen har lyst til å skrifte at de har vært sint. Og da får jeg av og til lyst til å prøve å finne ut, ja, hva skjedde da? Jesus var også sint. Men hvis du er sint av en god grunn, så skal du ikke skrifte at du faktisk har en følelse som skal frem for Gud. Det er adressen og hva du gjør med det som er interessant. Det var en fotnote. Men mange utsagn i salmene er altså ikke godkjent etikk fra Guds side. En rekke utsagn er heller sterke følelsesutsagn som slett ikke er filtrert og skal ikke være det. Og så vet vi at salmene har en historisk forankring. Men de har blitt brukt, de har blitt til over mange hundre år, og den endelige utgaven tror vi at ligger til sånn ca. 300-tallet pluss minus før Kristus. Og noen av salmene tror vi har vært brukt inn mot tempelet i Jerusalem, ved høytider eller andre sammenhenger, eller i krisetider i folkets liv. Husk at det er mange fester som vi ikke vet veldig mye om, som fantes i tempelet. Og noen av salmene er vekselsanger som ligner mer på liturgi. Slik kunne vi fortsatt. Men det jeg har lyst til å ta dere med inn i, er ikke disse formene på tekstene, og hvor de har vært brukt. Jeg er mer opptatt av hva salmen gjør
som en dynamisk handling enn hva salmen betyr. Selv om, ikke ta meg for dette, det er mange tekster i Bibelen som er viktige å forstå hva de betyr for at vi skal ha grunnlag for vår tro. Men ikke begynne å lete etter de i salmenes bok. I salmene så finner vi gjenklang av en form for dynamikk som er helt sentral i sant kristent liv. For troen handler ikke bare om, det handler også om det, men det handler ikke bare om å holde trossannheter for sant. Det handler også om sannheten i levd liv og levd tro. For troen handler ikke bare om hva jeg kan gripe, men hva troen også griper meg og fester grep omkring mitt liv og hjelper meg til å forstå mer av mitt liv. Troen gir seg utslag i hvordan jeg lever mitt liv, og gir hjelp der jeg er, på det sted jeg er. Ikke bare i retning for hvor jeg som praktiserende bør være. Det er ikke livet selv som er det normative i kristen tro. Det vil si, det er ikke hvordan livet ble som avgjør hva som er galt eller rett. Men samtidig, den kristne tro forholder seg alltid realistisk til det enkelte menneskes utvikling og liv, og gir adekvate svar i ulike livssituasjoner. På den måten så er troen relevant for alle mennesker i alle livets situasjoner. Troen handler først og fremst om troen på Gud, om Guds uendelige kjærlighet til mennesker. Men vi som er satt til å forkynne og veilede, må ikke fristes til å tro at vi kan gi samme svar til alle mennesker. For det vil ikke være sant i forhold til den ene sannhet vi kjenner, Gud selv i Jesus Kristus. Hans konkrete kjærlighet overfor alle mennesker, midt i deres liv. Og det er her Salmenes bok setter oss på sporet av det å finne dynamikken i ditt gudsforhold i forhold til det livet du lever. En som har arbeidet ganske mye med salmenes dynamikk, hva skjer, hva gjør vi når vi gjør salmene? Det er en som heter Walter Brueggemann. Han er ikke katolikk, men hans observasjoner står seg også godt ved lesning av den salmenes bok i en katolsk tradisjon. Og det er mange katolske forskere som har fulgt opp også hva Walter har gjort i utgangspunktet. Hans grunnspørsmål lyder: hvordan kan vi beskrive salmenes funksjon og intensjon? Funksjon, intensjon. Da de ble formet og overlevert og fortsatt brukt opp gjennom historien. I Salmenes bok så møter vi situasjoner som er av de mest sårbare. I smerte, i ekstatisk, naiv glede, i der de er kanskje mest sensitive i forhold til livet. Og de er drevet ut til ytterpunktene for tvil og tro. Gud er borte, eller Gud er veldig nær. Og der får vi ikke hjelp eller beskyttelse fra moderne rasjonalitet. Når mennesket virkelig utfordres på hva det vil si å være menneske i all sin vanskelighet eller i all sin godhet, så slutter en del av disse moderne konvensjonene å fungere, skriver Brueggemann. Og mennesket forstår seg, og nå blir det veldig, veldig små kategorier her, men grovt sett så befinner mennesket seg regelmessig på ett av tre steder. Enten på et sted som er harmoniens sted, hvor alt er fornuftig, Gud er i himmelen, mennesket er på jorden, alt rusler og går, vi har kontroll på ting, kjæresten er der den skal være, og barna oppfører seg pent, eller kommer seg inn på riktige skoler, eller har fått seg jobb, og alt er helt velstand. Og så finnes det et sted for forvirring og fortvilelse. Og vi er der alle sammen med jevne mellomrom. Der vi føler at vi har sunket ned i gropen, eller i graven. Og er det et bilde som er godt brukt i hele Salmenes bok, så er det å være nede i denne graven. Gropen eller grava, av ulike typer. Og så finnes det et sted hvor man plutselig oppdager at ting faller på plass igjen. Et sted for ny opplevelse, hvor vi innser at Gud har løftet oss ut av gropen, og vi er på et nytt sted, vår takknemlighet og bevissthet om våre liv og vår Gud.
Den første gruppen av salmer beskriver livet I all sin godhet, og fremviser en nærmest naiv tro på at alt vil være godt. Noen av oss har klart å oppholde oss der en stund I ungdommen, og trodde at livet skulle bare bli veldig enkelt, eller at den kristne tro bare var fullt av lovsang og det som ellers hører med. Men de fleste av oss har også på et eller annet tidspunkt, og noen tidligere enn andre, skjønt at det ikke helt var sånn. Og det fascinerende, jeg skal ta dere med det etterpå, det fascinerende at Salmenes bok starter sånn. Den starter med salme 1, som det mest eklatante eksempelet på at alt på plass. Den som god får det godt, den som ikke, den som gjør ondt, han vandrer på onde stier, og det kommer til å gå galt. Det liksom en sånn, det finnes ikke noe mer naivt bilde på hvordan livet egentlig skulle være. Selvsagt så funker det av og til, men som regel så har de fleste av oss opplevet at vi kan ikke oppholde oss I den salmen hele tiden. Den neste bevegelsen veien ned I gropa. Det skjer når verden av en eller annen grunn, og det aldri helt godt å skje hverken når det skjer, eller hvordan det skjer, eller hvorfor det skjer, men vi oppdager at verden kollapser rundt oss, eller helst I oss, og føler at det ikke noe vei ut av det dype hullet som vi har sunket ned I. Den tredje bevegelsen, og den vet man aldri helt når skjer, det bevegelsen fra denne gropa til nådens sted. Vi forstår plutselig at noe har skjedd, uten at vi helt kan forklare hva som egentlig har utspilt oss, men den opplevelsen, og den unner jeg at dere alle har hatt, og det regner jeg med at dere har, at plutselig at ting på plass igjen, en sånn bevegelse. Og det fascinerende at veldig mange av salmene forholder seg til disse dynamiske bevegelsene. Det for eksempel, det tok meg mange år før jeg begynte liksom å skjønne hvorfor det sånn at I enhver klagesalme I det gamle testamentet, så slutter den med lovprisen. Den slutter med at salmisten sier, måtte du høre mine bønn, så skal jeg lovprise deg I menigheten, eller et eller annet som gjør at det svinger opp igjen. Og jeg har liksom I min naivitet kanskje trodde at ja, det var jo fremt. Kanskje alle mennesker skal være sånn at har de det vondt, så skal de slutte med å si en, eller skal ende bare med å si en lovprisning. Men dynamikken som ligger der mye viktigere. Det kommer ikke av seg selv, men det bønnen om at det må skje. Bortsett fra en salme. Og den må dere ikke lese for tidlig. Hvis dere virkelig skal få, hvis dere skal prøve å forstå et menneske som har sunket så langt ned I gropa at han ikke kommer opp, eller hun kommer opp, så skal dere lese salme 88. Det den mørkeste salmen I hele salmenes bok. Og den ikke plassert der tilfeldig, for hva handler salmen etterpå om? Jo, den handler om det store katastrofen I det gamle testamentet, Jerusalem faller. Den ligger I salme 89, og den liksom, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, det Syriakrigen I et nøtteskall. Alt forsvinner, alt som kjent. Og så står salme 88 der som det enkelte menneskets opplevelse, og salme 89 som folkets store erfaring. Men Bryggemann, som har tenkt ut en del av disse konseptene, og sett hvordan dette mønsteret utvikler seg I skriften, han antyder at livet også har en rytme, hvor vi beveger oss fra sted til sted, og mener og tror at disse salmene korresponderer med disse bevegelsene. Det overraskende smertefulle, de gledelige bevegelsene vi gjør, kort sagt så det om hverandre salmer av orientering, desorientering og ny orientering og liv. Og erkjenne at forskjellige salmer samsvarer med slike opplevelser og bevegelser, gir oss hjelp til å skjønne mer av dynamikken I salmene. Ikke først og fremst hva de betyr, men hva de med på å gjøre. Og dermed også ord for forvandling og bønn. En av disse salmene får denne litt mer naive troen på at livet helt greit. Og jeg sier ikke at salmen naiv, men det litt mer opplevelsen. Den finner vi I salme 104. Alle ser hen til deg, at du skal gi dem mat I rette tid. Du gir, og de sanker. Du åpner hånden, og de blir mettet med det gode. Den sexen ser dere på det jeg har tatt med til dere. Og noe lignende finner sted I salme 34. Smak og se at Herren god. Salig den som søker tilflukt hos ham. Og det jo sant. Jeg står ikke her og sier at salmen ikke snakker sant. Men det en opplevelse som man kan ha. Frykt Herren, dere hans hellige folk, de som frykter ham, lider ingen nød. Unge løver må sulte og lide savn, men de som søker Herren mangler aldri noe ondt.
Men aldri noe. Mangler aldri noe godt. Alvarlig. Og så det disse salmene som vi av og til snakker om som klagesalmene, en slags gruppe. Fortvilelsens eller forvirringens salmer. Og mange av de begrepet her refererer seg både til psykiske, til eksistensielle, og til mer sosiale kriseerfaringer. Og de færreste av oss søker sjelens mørke natt eller ørkenens opplevelse frivillig. Når vi der, begynner vi å kjempe imot, ikke fordi vi bestemmer oss nødvendigvis for det, men fordi det en del av det å være menneske. I tillegg til denne gropen jeg snakket om, så et annet viktig tema i disse klagesalmene, klagen over fienden. I 60 av salmene, 60 av 150 salmer, så finner vi en omtale av fiendene. Og disse fiendene en kilde, eller kanskje selve kilden, for uro for salmisten. Men disse beskrivelsene av fiendene samtidig både tvetydige, og de som regel anonyme, og forblir en åpen fortolkning. Og jeg skal komme litt inn på det i forbindelse med en tekst som vi skal lese sammen etterpå. Og plages man av tungsinn, eller sinne, eller nostalgi, eller forurettethet mot de som ansvarlige for at jeg har handlet i den situasjonen, det være seg Gud, ofte Gud omtalt også som fiende, andre mennesker, seg selv, eller sykdom, eller død, eller arbeidsledighet, så befinner man seg i den situasjonen med to muligheter. Det vil si et spenn mellom to muligheter. Enten å akseptere, eller å fornekte det som skjer. Omfavne den lidelsen som der, eller yte motstand. Og som regel så velger de fleste av oss motstanden, og salmenes bok inneholder denne invitasjonen til å kjempe med Gud, kjempe mot Gud, og et slags imperativ. Du har lov til å klage med disse ordene. Ja, faktisk de som Guds ord, noe som du skal bruke. Og derfor ikke skrift at du blir sint. Og dere kan se på en salme til. I salme 42 som står der, så fylles øynene til salmisten nærmest av nostalgiens tårer. Dette minnes jeg, min lengsel veller fram, til Guds hus vandret jeg i festskaren med jubel og på lovsang, og så har alt gått rett ned. Men minne om det som en gang var, bærer meg til å begynne å tale. Og så vet vi alle sammen, og dette litt sånn tannkreptubens logikk, det kommer ingenting tilbake i tuben. Vi må gå videre. Og det å gå igjennom og komme seg forbi og virkelig ta på alvor det som utspiller seg når nøden som størst, det nettopp salmenes vei. Og det derfor salmene alltid tar denne veien ned i gropa og hjelper til å komme opp igjen på den andre siden. Ikke fordi det enkelt, men nettopp fordi det vanskelig. I salme 42 så får vi også dette nydelige bildet med hjorten som stunder etter bekker med levende vann, slik stunder også min sjel etter deg, min Gud. Lengselen en viktig drivkraft for et hvert menneske. Og så har vi disse salmene som mer nyorientering enn salmer, hvor ting faller på plass på underlig vis, og vi får muligheten til å igjen med den erfaringen livet har gitt oss, og stå på andre siden og se at livet begynner å falle på plass igjen. Man kan si at det ligner kanskje på de første salmene, med at alt stemmer, men ingenting kan forklares enkelt når man nettopp har vært igjennom de livserfaringene som vanskelige. For i denne nyorienteringens salmer så hører både takkesangene og de salmene som forteller om tillit fordi man har opplevd Guds nærvære, de ganske viktige i den sammenhengen. Salmisten synger for noe nytt har skjedd, og det ikke bare det gamle som blitt gjenopprettet. Forventningen om forandring, man hadde ikke forventning heller om at ting skulle forvandles, men plutselig det. Og en av de salmene som ikke nødvendigvis en veldig godt eksempel, men som jeg synes gir noe av denne opplevelsen av den plutselige forandringen, salme 126. Da Herren vendte Sions lagnad, og nå vi altså ved tilbake, i det man i ferd med å vende tilbake, var det for oss som en drøm.
drømmen. Da fyltes vår munn med latter, vår tunge med jubelrop. Da sa de blant folkene, store ting har Herren gjort mot disse. Ja, store ting har Herren gjort mot oss, og vi ble glade. Men forvandlingen var som en drøm. Og så kommer det noen fantastiske bilder litt lenger ut i den salmen, og da må man kjenne geografien i det nære fororienten, eller i hvert fall i Israel og Palestina. For der er det tørt. Men plutselig, på høsten når høstregnet kommer, så kan alle disse små kanalene som ser ut som sånne sandblåste striper, bli fylt med masse vann. Da Herren vendte Sions lagnad, var det som strømmene i ørkenen som plutselig vellet fram. Det plutselige som forvandler livet. Og hvis vi kobler salmene litt sammen med det nye testamentet, så er jo noe av denne uventede forvandlingen, finner vi også i lignelsen om den hjemvendte sønnen. Som ikke har noe å komme med, som ikke har forventning, men som plutselig allikevel opplever det som er helt uventet. Og denne uventetheten er noe av det viktige også i salmen. Men denne desorienteringen og nyorienteringen, nå trenger jeg ikke å si på dere, for alle sammen er over 15 år, den er også kjent for alle oss mennesker. Vi har det ikke sånn at vi på ett tidspunkt i livet har det veldig bra, og så får vi det dårlig, og så går det bra. Dette er jo ting som gjentar seg hele tiden. Og vi lever midt i disse opplevelsene, og vi lever også midt i Salmenes bok. Og derfor er Salmenes bok ikke bare noe som vi skal liksom lete frem for å finne noe som passer i vår situasjon. Men kirken bruker de hele tiden. Tidebønnen bruker de hver dag. Ikke fordi jeg bare skal gjenkjenne meg selv. På tirsdager har jeg det fælt, og på fredager så skal jeg bekjenne synd. Men liksom, dette er et mønster som man kan finne igjen hvis man ber tidebønnene. Men vi ber de jo for andre. Vi blir også inspirert til å la andres liv få lov til å bli tolket av de tekster som vi også bruker. Derfor er det ikke et før og etterpå og slik, men vi synger salmene hele veien, og det er det som også skjer i messen når vi ikke leser salmene, men vi gjør salmene i messen. Jeg har lyst til å ta dere med inn i en konkret salme. Og jeg vet at jeg ikke har all verdens tid, men litt tid har jeg, så jeg kan tillate meg å holde på dere en liten stund til. Og det er salme 25. Og det er litt tilfeldig at det akkurat er den salmen, men det er den jeg hadde lyst på i dag. Og veldig mange andre salmer kan man lese litt på samme måte som jeg. Etter hvert nå skal jeg først gå inn i salmen, og så skal jeg prøve å sette den inn i liksom rammen av salmenes bok. Den salmen, hvis dere ser på den, så har dere nå muligheten til å lære hebraiske bokstaver. Det er jo hyggelig det, fordi den er en såkalt akrostisk salme, som da, hvor hver eneste salmevers begynner med alfabet, altså bokstavene i det hebraiske alfabetet. Og noen har trodd at det bare er sånn vakker pynt, men det er nettopp en salme hvor alt sammen hører sammen. Fordi den nettopp står i denne linja. Og denne salmen, den inneholder mange forskjellige utgaver av tillitserklæringer. Salmisten har tillit til Gud. En lang rekke bønner. Og flere synsbekjennelser. Etter hvert skal dere se at denne salmen er nok i overkant, og det er ikke så vanlig i Salmenes bok, opptatt av synd. Men ikke synd, fordi synd i seg selv er det viktigste i verden. Men fordi synden står i veien for noe han ønsker enda mer. Og så er det beskrivelser av Gud og beskrivelser av den fromme. Et trekk vi ser her, som er ganske vanlig i mange salmer, er at salmen i hovedsak fremstår som en monolog rettet mot Gud. Men det er også enkelte steder hvor både salmisten, eller de fromme, og Gud blir omtalt. Nok så vanlig i flere av salmene, men hovedretningen er mot Gud. Min Gud, til deg setter jeg min lit. Midt i denne omtalen, eller denne salmen, så står egentlig salme 11, og her gjelder det bare å være matematiker, så klarer man å få til det. Salme 11 er midten av salmen. Og det kan trolig oppfattes da som sentralverset, og her fremfører salmisten bønnen om tilgivelse. For ditt navns skyld, og vi aner nok ikke hvor mye navnet betyr, men det betyr veldig mye i denne delen av det gamle testamentet, tilgi min synd, for den er stor. Noen andre sånne tolkningsmessige observasjoner som er litt interessant. Salmen begynner med en slags religiøs bevegelse.
Og jeg lurer på om noen av dere i stand til liksom å gjenkjenne den. Herre, til deg løfter... Herre, jeg løfter min sjel til deg. Ja. Det eneste at ingen hadde adgang til alteret i det gamle testamentet. Så det ikke nok der de... Men det jo mulighet. Løfter våre hjerter til Herre? Ja, vi nærmer oss. Nei, det, jeg har ikke svaret på det. Men fordi det rett og slett en handling vi ikke kjenner. Den ikke forklart noen sted. Den forekommer i 2-3 andre salmer. Og det som typisk med den, at den kommer når salmisten skikkelig nød. Sånn at man skulle tro, ok, kanskje noen tror at det lovprisning, jeg løfter mine hender. Nei, det ikke det. Jeg løfter min sjel. Trolig mer sannsynlig så er det å løfte sjelen, parallelt til det som kommer rett etterpå, til deg setter jeg min lit. De to henger sammen. Og nefesh, som det hebraiske ordet for sjel, det egentlig det samme som salmistens liv. Hele meg selv, først og fremst, livet som jeg bærer. Det salmisten da gjør utifra en gammeltestamentlig tankegang, at salmisten midt i en livstruende situasjon, her står jeg og kan ikke annet nærmest, så løfter jeg mitt liv opp til Gud. Nærmest vi kunne tenkt, jeg legger mitt liv i dine hender. Jeg la min sjel, nå legger jeg fram den, så skal vi ta en forhandling gjennom hele denne salmen. Tenker nok ikke så systematisk, men det det som utspiller seg. Jeg legger mitt liv frem. Jeg stiller meg innenfor Gud. Nå kommer en relativt seriøs samtale hvor mitt liv egentlig står på spill. Når denne salmisten da løfter sitt liv og sin videre skjebne opp til Gud, så lar han på en måte livspusten hvile hos Gud. En som heter Oddmar Kjell har funnet et litt spennende bilde, hvis dere ser på neste side, av en statue som nettopp med en gest tar ånden fra min munn og gir den til Gud. Dere ser han til venstre der. Det et av tingene. Og det finnes en inskripsjon på den statuen som nettopp antyder dette, at jeg gir min livsånde, stiller mitt liv til Guds disposisjon. I store deler av salmen så finner man noe annet typisk for en del salmer, nemlig at det enkelte ord og uttrykk som repeteres i påfølgende setninger på en ganske systematisk måte. Vi ser om jeg finner den igjen her. Og jeg har prøvd å fargelegge noen av ordene, sånn at dere ser det. For eksempel handler det om dette blir til skamme. La ikke meg bli til skamme, for ingen som setter sitt håp til deg skal bli til skamme. Til skamme derimot, det blir de andre. Og så begynner han en forhandling rundt det. Og så det en god del tekstvers som handler om det å kjenne Gud. Herre, la meg kjenne dine veier. Lær meg dine stier. La meg få vandre i din sannhet, det vil si å bli opplyst. Lær meg Gud, for du min frelser. Og så det dette versene etterpå, rundt dette å tenke. Herre, tenk på din barmhjertighet. Tenk på deg selv. Tenk på det som ditt vesen. Tenk ikke på min ungdoms feiltrinn og synder, men tenk på meg i miskunn. Det en slags sånn triangel hvor man beveger seg ved å bruke det samme ordet, men henter inn erfaringer. Så det ganske gjennomtenkt. Det ikke bare... Det som er fascinerende med gammeltestamentlige salmer at det finnes jo ikke rim. Ikke sant? Vi vant til at poesi, da skal ting rime. Det gjør det ikke. Hvis det gjør det, så det helt tilfeldig og en liten arbeidsulykke. Men det som viktigere innholdet, hvordan innholdet utvikles, parallelismer, det vil si at en setning sier det samme som det neste, og så det av og til noen bokstavring. Altså, Frans fisket flate flyndrer fra fjorden, og så kan dere fortsette sånn, det jo ganske vanlig. Men nettopp dette at man jobber med å få ord til å fungere i litt forskjellige kontekster for å få det til å utvikles, ganske vanlig i disse salmene. Jeg skal ikke si veldig mye mer om innholdet, men i salmen så driver salmisten en slags forhandling med Gud gjennom disse ordene. Og det også noe av det fascinerende. Salmisten skal nemlig ikke bare bli opplyst. Den som bruker salmen i en stadig samtale, eller kunne vi kanskje tillate oss å bruke ordet en dans.
med Gud for å få utviklet forståelsen av sitt eget liv. Og så er det et sted i salmen som jeg har lyst til å ta dere ordentlig med, nemlig i vers 14. Herren taler fortrolig med den som frykter ham. Han gjør dem kjent med sin pakt. Jeg sa litt i stad om hele dette med pakten som en ganske viktig forutsetning for det å bruke salmene. Det at man er i Guds forholdet, så kan man bruke salmene på denne måten. Det å tale fortrolig med, egentlig Herrens fortrolige er blant dem som frykter ham, det gjør han kjent i sin pakt. Denne tanken om at Gud skulle ta mennesker inn i sin fortrolige krets, er egentlig ut fra mange gammeltestamentlige tekster en ganske uhørt tanke. Gud som er så hellig at man ikke engang kan komme seg inn i tempelet langt nok inn mot det som er hellig, han skulle ha en krets av fortrolige. Og denne salmistens grunnleggende ønske er ikke, som jeg sa, bare å bli kvitt synden, for det er middelet til å være i Guds innerste krets. Og så har jeg tatt med et lite relief av nettopp dette i en egyptisk sammenheng, men det er denne tanken om å være inne i Guds nærmeste som er noe av det sentrale i flere av disse tekstene. Til slutt noen ord om fiendene, for de dukker også opp i salmen 19, i vers 19. Se mine fiender, de er mange. De hater meg med et nådeløst hat. Det er ikke tvil om at den som bruker denne salmen er i stand til å tenke akkurat det. Men veldig mange av oss andre, vi blir litt sånn bleke og synes at hvis Bibelen skal begynne å tale om fiender, det må den dog ikke. Så må vi gjerne bortforklare det litt ved å si at ja, kanskje hadde de tanker om fiender da, men så har de blitt kvitt redselen for fiender fremover, og så roter vi oss inn i noen sånne rare fortellinger. Det er en viktig sak å si om fiendene, fordi forståelsen av hvorvidt det finnes fiender, handler først og fremst om min situasjon nå. En som heter Derek Sheriffs har skrevet om en rekke livserfaringer fra Sør-Afrika og er sameforsker. Og så, sier han det på en ganske konkret måte. Da leser jeg det på engelsk. How we read, altså han er fra Sør-Afrika, og dette er noen år siden. How we read the statements about enemies in the Psalms may depend more on whether our names appear in the files of the secret police than on Hebrew exegesis. Veldig mye av forståelsen av hva som egentlig utspiller seg i salmene, det er ikke veldig lett å forstå den dype, følelsesmessige tonen som er i en del salmer, hvis vi skal forsøke å lese alle salmene inn i en norsk etterkrigskultur, likhetskultur, hvor vi har mat på bordet hver dag, og hvor politiet eller staten tar seg av alt som er problematisk. Da skjønner vi ikke hva fienden er. Men det er også noe av poenget med fiendene i salmene. Det er der nettopp for å kunne gi språk til en livserfaring som de fleste av oss på ulike tider i livet på en eller annen måte blir kjent med. Salme 25 er på en måte en tekst som står et sted i salmenes bok. Og jeg har tatt med for sikkerhets skyld, bare for at dere skal se dem, der salmenes bok begynner, og der den slutter. Den begynner nemlig med salme 1. Og nå kalte jeg den naiv. Det er ikke fordi den er gal, for det som står her er nok sant. Men det er ikke alltid at vi opplever det slik. Salig er den som ikke følger lovløses råd, ikke går på synderes vei og ikke sitter i spotteres sete. Men har sin glede i Herrens lov og grunner på hans lov dag og natt. Han er like tre plantet ved rennende vann, det gir frukt i rette tid og løvet visner ikke. Alt han gjør skal lykkes. Så langt er denne salmen opplysende, skal vi si det slik. Slik er det ikke med de lovløse. De er lik agner som spres for vinden. Derfor kan ingen skyldige bli stående i dommen, ingen syndere i flokken av rettferdige, for Herren kjenner veien de rettferdige går, men de urettferdiges vei fører vill. Hvor mange har opplevd at de som er urettferdige faktisk går det ganske bra med? Jeg tror de fleste av oss vil være i stand til å finne minst én erfaring i den gata. Det betyr ikke at dette er feil. Men det betyr at mange livsopplevelser trenger en ytterligere tolkning for å komme videre. Og så slutter Salmenes bok med en veldig interessant salme.
Fordi gjennom salmenes bok så har vi mange såkalte hymner eller lovprisningssalmer. Og de har det til felles at formen er som regel lovpris Herren, for han gjorde et eller annet. Eller lovpris Herren, for han løftet meg opp på fordervelsens dag. Eller lovpris Herren, for han tok tak i babylonerne og fikk dem vekk. Og så kommer salme 150. Og det mest fascinerende med den, det er jo en vakker salme, den synges jo. Lov syn Gud i hans helligdom, lov ham i hans mektige velving. Og så finnes det mange salmer som er laget av den. Men det er ingenting som forteller om hvorfor det skal løpes. Det er den rene lovprisningen av Gud. Der slutter salmenes bok. Lov syn Gud i hans helligdom, lov ham i hans mektige velving. Lov ham for hans storverk, lov ham for hans store velde. Lov ham med gjallende horn, lov ham med harpe og lyre, lov ham med trommer og dans. Med strengespill og fløyte, lov ham til tonende symboler, lov ham med rungende symboler. Alt som har ånde skal love Herren. Halleluja, som betyr lovpris Herren. Det er der salmenes bok ender. Men hva har skjedd i mellomtiden? Dette er på en måte den himmelske visjon. Som jo Bibelen naturlig nok slutter med i Johannes' åpenbaring, og hele himmelen som stiger ned, med, hvor Gud selv er til stede. Det er det som skjer imellom, som er interessant. Og det som skjer imellom er mange av de livserfaringene som blant annet salme 25 forteller om. Og utfordringen for oss når vi skal lese de forskjellige salmene gjennom salmenes bok, er å prøve å forstå hvordan salmenes bok, og dermed fromme i rammen av pakten, kan bevege seg fra en glad og naiv lovfromhet i salme 1 til en fullstendig og gjennomgripende lovprisning i salme 150. For det er et program i salmenes bok. Og for å gå denne veien, så må den som vandrer tillate seg å være innom åpenhet omkring lidelse og streven etter og takknemlighet for håpet som rekkes en som en opplevelse gjennom livet. Den fromme må være villig til å møte livet ærlig og åpent og kjempe om så er med Gud. For salmenes bok avspeiler livet, og ulike salmer hjelper oss til nettopp å forstå de ulike dimensjonene ved livet. Og dermed så er på en måte utfordringen vår å bevege seg fra den enkle løsningen i salme 1 gjennom våre livserfaringer uten å la våre erfaringer styre Gud til den himmelske lovprisningen i salme 150. Og det er det som livet som troende handler om. Og mellom de salmene så ligger det en verden av salmer, 148, som gir oss språk til å tolke våre egne liv. Men viktigst av alt, å bringe våre livserfaringer frem for Gud selv, og frem for den Gud som vi kjenner som den treenige Gud. Og der tror jeg skal slutte.